ribbons and wrappings and trinkets and toys, whistles and wagons and hammers for boys, purses for pockets and lockets for girls. I vinterkulla begynte filmopptakene til Song of Norway, en musical med amerikaneren Andrew Stone som regissør. At Edvard Griegs liv og musikk skulle brukes i en musical var til livlig debatt. De første opptakene ble gjort på Maihaugen på Lillehammer, og Torald Maurstad har rollen som Edvard Grieg. Torald Maurstad sa at han trodde Grieg og hans musikk ville bli behandlet med respekt, og at 90% av Griegs musikk i filmen er slik som det var skrevet fra Griegs side.